Dr. Robotsnik, Dr. Robotsnik lurer på om det er Hedo Appreciation Time, og jeg sier ja! Ja! Det er Hedo Appreciation Time, alle sammen! Kom i chatten, kom i donations! Hedo Appreciation Time! Okay. Activated. Ok, greit, folkens. Kom, skriv hyggelige ting til Hedo, og så bare kjører vi Hedo Appreciation. Oi, oi, oi. Han en hyggelig fyr fra Rælingen som nei, gjør som han Rælingen. Vil. Han prøver å si han fra Nordstrand, men han overbeviser ikke meg, ikke meg der, ikke meg der. Hvor går jeg? Ikke meg, det får han ikke til. Han en hyggelig gutt fra Rælingen, og emoticonene sitter løst. Fordi Andreas Hedemann en fin fyr, der Hedemann Appreciation Time. Og her kommer det. Jeg hedofil, skriver Duds. Hedofirefire, masse hedomotikons og et hjerte her. Andreas en bauta. Hedo søt og god ingefær. Hedo kjøttet går, og Hedo du nydelig. Hedo sjef, det hedomotikons. Hedo. Hedo fjes, jeg elsker deg. Hedo appreciation time. Hedo appreciation time. Åh, Hedo smakfull og spicy som en amaretto sour. Oi, oi, oi. Og Geir Håkon han gir 10, og Rumpetroll gir 69, og Hedoin rett i nebbe. Hedofili, alle glad. Ja, ha, ha. Det ansiktsuttrykket til de bak kassa priceless, skriver Jonnings. Hedo kos, hedersmann. Hedo leiden, hedemann. Hedo svaret på the bomb. Hedo gir gode klemmer, verdens hyggeligste fyr. Hedo Yokojima og et smilefjes som betyr at det Hedo appreciation time. Hedo appreciation time, alle sammen. Hedo gjør hver dag takk fint med Hedo Perle. Han heter Hedemann, så kjekk som det går an. Fortnite, balls, som ikke har noe med Hedo å gjøre. Hedo gjør meg myk og varm. Hedo hele dagen lang. Den veldig fine nå. Og Helga, Helga gir 10 og skriver Hedo nerdlandslag er kanskje det viktigste som har skjedd i Norge. Tiertog for Hedo. Oi, tøt ut. Det faktisk helt sykt å si. Tusen takkHerregud, det Hedo. Hedo en helt Hedo. Klem gjør meg varm. Og Hedo, Hedo i mitt øre, det det jeg vil høre. Hedo, han og han som jeg vil ha alt med å gjøre. Hedo klarer ikke dette pøslet. Og der var Hedo Appreciation Time direkte over, gitt. Da var jeg tilbake til Hedo Banter. Og så klarte jeg det. Akkurat da du sa at jeg ikke klarte det. Kose deg med Hedo Appreciation Time. Det var kjempehyggelig. Tusen takk for alle de fine ordene. Det betyr veldig mye for meg, selv om jeg ikke kanskje klarer å uttrykke det like godt som jeg klarer å på en måte være, jeg vet ikke, programleder og holde på med ting. Nå må vi faktisk snakke om det litt ekte. Vet du hva, det veldig koselig, men nå må jeg faktisk snakke om det litt ekte. Glem alt. Jeg har nemlig fått en på chatten her. Blau skal jeg lure på, Seb, noen gode råd for Margit the Fellow. Ja. Lord. Kjør.